President, jeg vil først få takke saksordfører for en grundig og god jobb. Formålet med proposisjonen er å legge til rette for endringer i veiloven som åpner for at byområder i Norge kan ta i bruk bompengetakster som er tilpasset særskilte lokale behov. Det kan være bompengetakster som er basert på kjøretøysvekt, takster som påvirker valg av reisemiddel, eller som varierer ut fra tid av døgnet og ut fra de ulike kjøretøyene sine miljøegenskaper eller lignende. President, det er et uttrykt mål at veksten i persontransport i byområdene skal tas med sykkel, gange og kollektivtransport, og at forslagene i proposisjonen bidrar med virkemidler til å nå dette målet. Det er imidlertid betimelig å minne om at det er mange andre virkemidler som også er viktige for å nå målene. Bygge ut kollektivtilbudet. Regjeringen har gitt de største byområdene en betydelig håndsrekning ved at staten dekker 50% av investeringskostnadene ved store kollektivtransportløsninger i de største byområdene. Legg til rette for parkeringsplasser for sykler og biler fra godkjent bildelingsordninger i forbindelse med nye boligprosjekter. Legg til grunn lav- og nullutslippsstandard ved innkjøp av nye busser og rutebåter. Legg til grunn lav og legg arbeid for kollektivselskapene samordne billettsystemene slik at passasjerene kan få en enklere reise. Prioritere utbygging av sykkelveinett i tilknytning til skolevei. Smart planlegging er også viktig. Det at arealdisponeringen bygger opp under målsetning ved å planlegge boliger og arbeidsplasser innenfor en avstand som gjør det naturlig å gå eller sykle til jobben. Sørge for at kollektivtransporten kan være et attraktivt alternativ til bil mellom bolig og arbeidsplass eller fritidsaktiviteter. President, denne saken er en av flere saker hvor spørsmål om køprising, veiprising og differensierte satser etter kjøretøyenes klimaavtrykk etc. er tema. De viktigste endringene er departementet har fastsatt særskilte ordninger for bompenger i byområdene som er tilpasset byenes spesielle behov, køprising, differensierte satser etter miljøegenskaper etc. Departementet kan fastsette midlertidige bompengetakster til bruk i avgrensede perioder innenfor eksisterende bompengeordninger i byområder på dager med sterkt luftforurensning. President, jeg vil understreke at nytteprinsippet er viktig når man først velger bompengeinnkreving som finansieringsmetode. Det innebærer at det skal være sammenheng mellom betaling og nytte. Det vil si at den som betaler bompenger også skal ha nytte av tiltakene som midlene blir brukt til å finansiere. Videre innebærer dagens praktisering at det også dem som har nytte av prosjekter som blir finansiert med bompenger skal være med å betale. President. Prognosen for befolkningsveksten fram til 2050 signaliserer en økning i befolkningen i bynære områder. Dette vil ha stor betydning for utformingen av transportsystemene og hvordan arealene disponeres. Det vil være en viktig oppgave å sikre god framkommelighet og gode bymiljø i dette arbeidet. I dag har flere byområder utformet lokal luftforurensning, der utslippene av biltrafikk sammen med vedfyring og andre kilder til forurensning bidrar vesentlig. Lokal luftforurensning gir helseproblemer og svekker livskvalitet for mange, og er spesielt knyttet til svevestøv og nitrogendioksid. God byutvikling forutsetter samarbeid mellom ulike offentlige aktører, næringsliv og grunneiere. Høyre mener derfor at kommuner og fylkeskommuner må legge til rette for forpliktende samarbeid mellom næringsliv og det offentlige for utvikling og fornyelse av byområdet. President, bærekraftig utvikling av byene og byregionene er avgjørende for at vi skal kunne løse de globale klimautfordringene og de lokale miljøutfordringene. Den klart største utslippskilden i norske byer er transportsektoren. Kommuner og fylkeskommuner har stor mulighet til å påvirke miljøet gjennom å bruke sin innkjøpsmakt i miljøets og klimaets tjeneste. Høyre mener derfor det er viktig at disse i større grad blir med i klimadugnaden og fører en offentlig klima- og miljøpolitikk, blant annet gjennom å føre en miljøvennlig arealpolitikk og legge til rette for at transportveksten kan tas med kollektivtransport, sykkel og gange. Nå får de enda et virkemiddel til å oppnå dette. Takk.